Hjertelig velkommen til dette nettvarspe ur Ebenezer og godt nødgjør til tykken ødel som sitter og loja av her i Førjun og eisene kring Adlandheimen. Vi er ferdig inn i et nytt år, og til for det synes jeg noen sanger som kanskje er mest av at dette er bøner om at Gud skal føre oss og leie oss, og at han skal dre oss nærre, og til å ferdig et nytt år er en gjør oss en chans til å reflektere og huske hva skulle vi bruke det nye året til, og man kan huske om hva man har brukt det gamle til, så det er noe som det kan være en bøn om at Herren må leie oss. Og vi får synge sammen disse sanger, og jeg håper at tid får synge vi her ute. Teksten kommer av skutjen, så synge endelig vel vi. Jakob Olsen forresten har et år til dere settene, så nå får jeg synge fele etter. God i eretøyen, hørte tøyen er rødt, her nye leie eisene sier, drømme nærre, nærre, nærre herremån. Stå
Vi skulle börja vid bön. Fär i himmelen vi komma framför till början av hese löte och tacka där för det nu jag är Herre. Tacka där för du skriver att nej till nu kvar morgon. Och vi gläds om att nej till nu Herre du. Vi vill lova vi och alla det. Vi ber om att signa Are som i början nu och tacka där för det gamla Are som för alla ter signingar och ter gode løter vi har haft, Herre, og vi lägger oss i hessa løtene til dine hender, og ber om at dere kom nærre til togjen som vi har sunnet om. Signa sangen, Herre, og signa båskapen som Jakob kommer å bære fram, og signa alt hei som lorsta, rundt om i landet nå, rundt om i verden. Takk deg for i Jesus navn. Amen. Åren Jakob kommer at ha en båtskaplokkare, så for at synge 2 kor. Da fyrre er godskap, og mer et hjerte så rett i det, og da settene er lær med luttende god. Gåan det, og godt nødjar et sommer, som fylgja vi av neten. Jeg skal byrja vi å lese 2 brot ur Årgods. Det fyrra, det i Hebreabraun kapittel 13 og vers 8. Jesus Kristus hins sami i jar, og i det, og i allar æver. Og det 17. brotet stender i Isaias, kapittel 46 og vers 4. Loika til 11 år tikkara i hins sami, og inntil har tikkara granar skal jeg bera tikkum. Jeg har gjørst det, og jeg skal eisni heretter litta tikkum. Jeg skal bera og frelsa tikkum. Og som får, var 8 år vi nekvån avmarsking.
Vi kunde ikke gjøre alt det som vi hadde til rettelagt eller atlaken. Men nu vi så kommet inn i et nytt år. Og det så løs at det alltid første i åren at de fleste okkara pleier at letja nødjar atlaner for i året og sette ut i korset hver mål vi skulle nå ut i nødja året. Men vi hettar årsskiftet, mest vi kanskje at overvissan om framtøyna hun større enn ånder år. Vi kanskje få da kunne syndre avtrykk. Vi opplever at tøyene skifta og rajene skifta. Ikke det samme. Vi har ikke vært i så varnare støve før. Det avbjørende tøyer. Ikke tids at være verande og avlydande. Hver kunne vi finne noe som satt, stabilt og trygt. Det nekk som vi ikke vet. Men det noen ting som vi vet, og vita vi visst. Det Herren god dere. Herren, han trofaster, han hin samme, og han heldet til han hever lov. Hetta sier han for Isaias profete, og han endet tog det i Hebreerbrevet. Men nå skulle vi hitte etter noen dømon i skriftene om dette. Josva et døme at God helt til han hei lova Josva. At God skulle være vi øtnetøy som Josva for under å gjøre. God sier vi Josva etter at Moses var deier, at Josva skulle leie Israels folk om ånda Jordan og inn i til lova i land. Men ta Josva nå for at ivast om han for å klare hese store oppgavene at leie alt Israels folk inn i til lova i landet, så sier God hettar vi Josva. God sier, har vi ikke sagt vi til Josva? Ja, du skal være horester og stersker. Ikke missa målte og ikke reast. Tog Herren godtøyen vitt her i øtlån som du først under gjør. Josfa får så vi øtlån Israelsfolket. Han får iver om Jordan og inn ut til lova i land. Så sier God eisen hetta vi Josfa at han skulle teka 12 steinar opp ur ånden i Jordan, og så skulle han seta det her som en minnesvære, eller minnessteinar om det som var færre fram. Vi stendet her i skriftene at hese steinar skulle være tekjen mittel tikkara. Ta i bøtten tikkara koman til å spyrja hva har vi hese steinar å tøya? Skulle de svære at heimon vattnet i Jordan stekka i for sottmåla ørsk herrans, ta og hon for ut i Jordan, stekka i vatten Jordans, og hese steinar skulle være til avgjøre tøyer, være usjas månen minne om hetta. Og tar stand det her enn i det, som et minne. Et annet døme David konger. David, han livet et lengt liv, sammen vi herran, og hei rønt herran og i skiftande tøyen og i løyvesøyn. David løser hettar i Salme 23 at Herren tan samme og i skiftande tøyen og i rønten og løyven, og at han han sier seg ver. Han sier at Herren hyremoen mer fattast ønske.
sier David. Han leter meg litja av grønne ansjon, leier meg at kvultar vøttene. Han lukar sjalmøyna, han leier meg etter røtten leion, for navnsvis skuld. Om jeg så skal genge dele deia skuggans, øttest det og kjilt. Tog to erst vimmer, kjepper tøyn og staver tøyn tar uka meg. To borreier fyrir mer, beint fyrir eion fudjenda moina. To salvar høtt mot vi olje, ta renner ut av steipe moina. Ønskje, utan godt og nøye, skal fylja mer. Allar det i livet, og jeg skal byggva i huset herrans, allar av. David opplevde at Herren vi, beie av grønnen ansjon, vi kvultar vattnene, og i dele deia skuggans. Stort åren David døye. Vi endan av løyvesynnen, som han nå løyter atra av løyve, sier han vi sånsyn Salomon. Halte til Herren Salomon, og gjer som Herren sier. Det det eneste Salomon som nega verst. Personliga kan jeg si at jeg kommer å kjenne Herren som min personliga frelsare da jeg var 11 år gammel. Sjølvan har det eisen vært skiftande tøyer i min liv, og det har eisen vært rønter av imensk og nødt. Men nå, 7,5 år siden, kan jeg si at Herren den samme. Spurningen hva mester hetta for okken i 2022. At det ein som vi kunne sette okkar alit av. Som den samme i jar, og i det, og til avgjør tøyer. Og han helder sine lyfter. Hver lyfte har så tøytning for okken i det, og i 2022. Jo, og i Rombraunen leser vi om et lyft. Tøy, hvert han og kallar av navn Herrens skal være frelster. Her leser vi om et lyfte fra Herren. Spurningen hva det menes det vi at bliva frelster etla bjargar. Vi leser i skriftene at synden kom inn i heimen, og at synden gjør det skillende mittelen god og mennesken. Vi leser eisen i Hebreabraun, utan at blåver uthelt fast ikke fyrirgjør. Men god gjør det en utve. Han bruk for en syndoffre som utan synd. Men vi leser i Johannes evangelium at god utveier et syndoffer. Tog så elskar jeg god heimen, at han gav sånn sin hineinborna. Fyrir jeg kvart han, og jeg tror han skal ikke fortepast, men heva et av liv. Det jeg ser områdende, at du som ikke hever kattla Herren, at du gjørst det nå. Så skal du bli frelster til et av lyften Guds. Et annet lyfte, som hever stor tøytning for oss, som livet i det at Jesus skal komme atter. Da jeg lærer sveinene så Jesus fara opp til himmels,
Og tar så starti opp mot himmelen. Ta kom knappt til at 2 menn, og i kvitt klævon, og spurte, hvor standa hit og hitja opp mot himmelen? Hesen Jesus, som til så for opp til himmels, han skal komme atter av samme hatt som til så han færer til himmels. Og ta han kommer atter, da kommer han atter til å ta alt heim til søyn som har tro av Jesus. Og i det, 22, vi ennare Jesu atkom. At enda spurninger til tøyn, du til reier at møta Jesus. Vi skulle nå bia sammen. Fæger, vi bia i Jesu navn. Fæger, vi bia at det om det ein eller flere som ikke kjenner Jesus, at de får kraft til å kalle av Jesus i det. Lyft til Herre at de skulle bli frelst. Fæger, vi ber for dem sjuk, gamle og veik, og dem som syrke og sakna. Styrk eisen okkara helsestarfolk, verveit okkara sjåfolk. Vi ber for ødlun som høgt sett. Vi ber for okkara lagtinge. Vi ber for landstyren. Vi ber for lagtingsformannen og lagmannen. Fæger, sikna eisen hetta nudja året, og sikna alt hei som fylgja vi av nedonon, og i Jesus navne. Amen. Så gjerne til tikkun som kanska hugsa, ja, men nær slipper vi atter av møte i Ebenezer, og her kan jeg bare sia at jeg må bare fylgja vi av heimasvinne, hun vil dagført. Arvid enda så får det synge en sang sammen, og det sangren «Takk min og hånd god, lei med tunn ved». Røyne og jord mer, ramsa